staat onder nul. Dan heb ik het over de buitentemperatuur hier in Albertville. Het ijs is natuurlijk kouder. Er is een klein beetje wind, maar absoluut niet hinderlijk. Kortom, de omstandigheden lijken optimaal voor de afsluitende 10.000 meter. We gaan in ieder geval een nieuwe Olympische kampioen krijgen. Want de naam van Gustafsson met de tijd van 13:48:20, het Olympisch record van Calgary. Daar gaat een andere naam voor in de plaats komen. Thomas Gustafsson heeft zich teruggetrokken voor deze 10 kilometer. Hij is er niet bij vandaag. Namens Zweden rijden nu Jonas Schön en hij doet dat meteen in de eerste rit. En verder ook Per Bengtsson, die we later op de dag zullen tegenkomen. Jonas Schön opent tegen de Japanner Toshihiko Itokawa. Veel publiek vandaag, althans veel Nederlands publiek en veel spandoeken ook. Met als misschien wel meest reële spandoek als het gaat om het vertalen van het gevoel van het publiek. Het spandoek waarop staat op de 10 willen we goud zien. Ja, zo is de stemming bij het Nederlandse publiek, begrijpelijk. Want het aantal medailles is dat natuurlijk vrij beperkt gebleven. Dit zijn twee voorrijders overigens, zeker niet. Het aantal medailles is beperkt gebleven tot 3. 1 keer zilver, 2 keer brons. En daar moest eigenlijk vandaag nog wel het een en ander aan worden toegevoegd. We hebben dubbele mogelijkheden vandaag. Vanmiddag op de 10.000 meter voor de mannen. Vanavond eventueel nog bij het short track. Als daar de 1000 meter finale voor de mannen en de aflossingskoers voor de vrouwen op het programma staat. Beide onderdelen met Nederlandse inbreng. Bij de meeste insiders is toch de man die goud won op de 5000 meter hier in Albertville, de Noor Geir Karlstad. Toch wel weer de favoriet ook voor deze 10.000 meter. Ook Kors behoort in het rijtje van de favorieten, hoewel men daar nog wel eens een vraagtekentje achter zet. Is hij goed genoeg om deze 10 kilometer goed aan te kunnen? En behalve die twee Nooren praten we natuurlijk over de Nederlanders. Veldkamp, Vunderink ook en Thomas Bos. En daarmee hebben we eigenlijk het rijtje favorieten gehad. Met alle respect voor alle anderen die er zijn en die misschien best tot goede prestaties zullen kunnen komen. Normaal gesproken moeten die twee Nooren en de drie Nederlanders de onderlinge strijd om de medailles aangaan. Inmiddels klaar voor het vertrek van de eerste rit. Jonas Schön, de Zweed in de binnenbaan. En Toshihiko Itokawa, de 17-jarige Japanner in de buitenbaan. Schön was goed op de 5 kilometer voor zijn doen. Hij werd 9e, had de omstandigheden mee. Itokawa was 18e. Het is altijd wel prettig dat twee van rijders uit het, laten we maar zeggen, tweede echelon de openingsrit mogen rijden. Zodat daardoor enige indruk ontstaat omtrent de mogelijkheden op het ijs vandaag. Het ijs dat na elke twee paren zal worden verzorgd. In totaal zijn er 15 paren. Rekent u maar mee. We zullen dus vergast worden op maar liefst 7 keer een dweilpauze in deze lange, lange schaatsmiddag. Die naar schatting tot tegen 6 uur vanavond zal duren. De 400 meter tijd van Schön, 36:74. Nou, wat het ijs betreft hebben we vanochtend er even gesproken met de ijsmeester. Het was vanochtend heel erg hard ijs, maar dat komt natuurlijk omdat het zo koud is. Rond deze tijd zou het dan optimaal ijs worden. Dat hebben we in Insel ook heel vaak gezien. Als dan de zon erop komt, dan krijg je echt heel mooi ijs. Dan mag het niet te warm worden, want dan zou het er iets te zacht worden. En dan aan het eind van de middag wordt het weer wat harder. Of dat allemaal zo uitkomt, is natuurlijk de grote vraag. In ieder geval doet iedereen er alles aan om weer die gelijke omstandigheden te creëren. De eerste echte rondetijd voor Schön en Itokawa. 34:05 voor de Japanner. 1:11:73 de tussentijd. Itokawa was op het een paar weken geleden gehouden allround kampioenschap van Japan. De 9e in het eindklassement, maar hij is een steer. Vandaar zijn aanwezigheid hier. 1200 meter tijd, ronde van 34:09 voor de Japaner nu. En ik denk dat je hier al heel blij mag zijn. Althans, voor deze twee rijders, als ze uiteindelijk gemiddelde rondetijden van zo in de 35 kunnen afleveren. Schön leidt het initiatief aan de Japanner.
34-8. Schön komt iets dichterbij. Spanning vanochtend natuurlijk in het Nederlandse kamp. Robert Vundering was de eerste die op het ijs stond. En daarna kwamen Bart Veldkamp en Thomas Bos wat inrijden. We zijn op een vijfde van de af te leggen afstand. 2000 meter. Rondetijd Itokawa weer 34-7. Hij handhaaft dat schema toch prima in deze beginfase. En als hij dat schema helemaal vol kan houden, dan zou hij zo in de buurt van de 14.38 moeten kunnen komen. En het persoonlijke record van de Japaner staat op 14.23. Dat heeft hij dit seizoen gereden. En Schön bracht het dit seizoen op 14.29. 2400 meter. Opnieuw een ronde van 34.6. Heel mooi regelmatig wat beide rijders op dit moment laten zien. Blijft rustig tijdens de openingsrit, dat is begrijpelijk. De energie wordt bewaard voor de volgende ritten. In het tweede paar bijvoorbeeld zal Robert Vundering van start gaan. 2800 meter, opnieuw 34-4. Vorig jaar reed Itokawa nog mee met het WK voor de junioren. Daar werd hij toen ook negende. Ik heb het u gezegd, hij is nog jong. Hij is nog 17. Kijk eens, hij versnelt waarachter nog. 34 rond. Kennelijk voelt hij aan dat er meer in zit. En het schema wat hij momenteel rijdt, dat gaat toch onder de 14.30 komen dan. Mits er geen groot verval optreedt. Achterstand van Schön groeit. Op weg naar de 3600 meter. 34-1. Itokawa is technisch gezien eigenlijk een van de minst rijdenden in het Japanse kamp. We weten inmiddels dat de Japanners qua techniek gewoon heel erg goed zijn. Maar hij is iets slordiger. Maar rijdt wel prachtig regelmatig tot nu toe. Weer een 34er wellicht. Jawel, 34-8. Hij heeft alleen nog maar rondjes 34 gereden als we 4 kilometer hebben gehad. Voorsprong van de Japaner op de Zweed wordt elke ronde een klein tikkeltje groter. Maar nu voor het eerst een 35er voor Itokawa. Meter. 35-2. Langzaam lopen de rondetijden van de man uit Hokkaido op, die nu precies half koers is.
35-4. Kijk, elke ronde komen er nu een paar tienden van seconden bij. En dan komen we inderdaad in die rondjes 35 terecht, waarvan we vooraf al voorspelden dat die er eigenlijk in zouden moeten zitten in deze openingsrit. Ja, Itokawa zou veel beter kunnen rijden als hij zijn voeten wat rechter op het ijs neer zou zetten. Met name het rechterbeen. En hij komt hier door in 8.09.68 met een rondje van 35,5. Wellicht dat Schön nog een beetje kan profiteren van de wat oplopende rondetijden van de Japanner. We zullen dat eens even gaan bekijken. De Japanner 35-4 nu. En Schön 35-2 inderdaad. Komt iets dichterbij. Schön is een rijder die het heel duidelijk van zijn ritme moet hebben. En dat ritme heeft u nu goed te pakken, waardoor die inderdaad kan gaan versnellen. We gaan op weg naar de 6400 meter. Terwijl de achterstand van Schön inderdaad zien de ogen nu op kleiner wordt. 35-6 om 35-3. En er zit Itokawa inderdaad op dat schema zo tussen de 14-35 en de 14-40. Nu, langzaamste ronde voor de Japaner nu toe en een halve seconde winst in deze ronde voor Schön. Het is natuurlijk mooi voor Schön dat hij er naartoe kan rijden, als je iemand in zicht hebt. 36 nu voor Itokawa en ook 36 voor Schön. Deze ronde schiet hij dus niks op. Zes ronden voor het einde. Komt Itokawa door in een 36-2. En 36-5 voor Schön, die zijn inhaalpoging moet bekopen en het niet voort kan zetten. Itokawa begint af te zien zo langzamerhand en hij moet nog een stukje, want hij gaat nu pas naar de 8 kilometer toe. ...36-3... ...36-4 voor Schön, die het ook niet meer aan kan. En 6-3 is dus de rondetijd van 36-3 die de coach aangeeft. Ja, een nogal oplopend schema dus van beide rijders. Itokawa begon met een zevental rondjes in de 34. Daarna een even groot aantal bijna in de 35. En nu dus al in de 36 is terechtgekomen. Maar Schön nu een ronde van 35-6. Die komt er weer iets overheen.
beetje wisselend schema wat hij heeft. Iedere keer versnelt hij weer en dan valt hij weer terug. In ieder geval een teken dat hij blijft proberen. Ja, de Japaner rijdt een zeer regelmatig, langzaam oplopend schema. En Schön komt nu echt dichterbij. Op 8800 meter. 36-2 om 35-7. Halve seconde winst voor de Zweed in deze ronde. Schema 14-45 inmiddels al voor de Japaner. 8800 meter is natuurlijk ook een soort magische grens. Dan hoef je nog maar drie ronden. En op de een of andere manier krijg je dan als rijder zoiets in je van... nou, die drie ronden, dat red ik wel weer. Dat is te overzien. ...9200 meter. 35-7. Kijk, Itokawa pareert de aanval. Maar Schön gaat sterk door. Pakt weer een halve seconde. En als Schön wat wil... in deze laatste anderhalve ronde... zal hij nu moeten komen door de laatste binnenbocht. Voorlaatste binnenbocht. Maar Itokawa die ook duidelijk aan het versnellen is... Ja. Schön komt er inderdaad niet bij, bij lange na niet zelfs, een metertje of 20. Bij het ingaan van de laatste ronde. 34-7, kijk nou eens even, de Japaner ziet het gevaar en wil die rit winnen. En dat gaat hij ook doen. Schön moet de laatste buitenbocht door zometeen. Itokawa gaat naar de eerste ritwinst op deze 10.000 meter. En zijn tijd zal net onder de 14.45 uitkomen. ...14.42.35. Met een slotronde van 33.8. En 14.46.20 voor Jonas Schön. Nou, dan weten we ongeveer wat de mogelijkheden van deze baan zijn. Het zijn tijden die voor beide rijders zo in de orde van grootte van 20 seconden boven hun persoonlijk record liggen. Als we dat nu eens als richtlijn nemen, dan weten we ongeveer waar we naartoe kunnen gaan met deze 10.000 meter. Itokawa wint de eerste rit. Schön geklopt. Daar de eerste Nederlander op de 10.000 meter. Een vreemde eend in de bijt. Althans op dit toernooi, want op de 10.000 meter woont natuurlijk Robert Funderink. En dit is een tegenstander, Markus Treuger. Een Duitser uit Insel. Treuger, 15e op de 5 kilometer. Funderink begint als zijn eerste en meteen zijn laatste afstand. En is pas een dag of twee hier in Albertville. Dan zal Robert nog wel extra geoefend hebben op de start, want die doet hij natuurlijk niet zo vaak meer als marathonrijder. Maar hij is in ieder geval goed weg. En daar in die bocht waar hij zojuist voorbij gaat, heeft hij een eigen supporterslegioen meegenomen. Uit Raalte en Zwolle. De man van 31 uit Raalte. Opent in 35-95. Dat is ietsje sneller dan Itokawa en Schön in de vorige ronde. Even kijken wat er bij de wissel gebeurt. Robert kwam mooi voor langs. En Treuger naar buiten. We hebben de laatste dagen zitten filosoferen. Als het nou een slecht ijs zou zijn, dan zou het wellicht... de gunsten zijn van deze Funderink, die met zijn marathonverleden en heden overigens ook nog steeds wel wat ervaring heeft onder moeilijke omstandigheden. Maar normaal gesproken rijdt Robert natuurlijk ook gewoon lekker op goed ijs. Hij heeft een goede techniek, kan een goed schema rijden.
voelt precies wat zijn lichaam doet, weet precies wat voor soort ronde die aan het rijden is zonder op een bord te hoeven kijken. 1200 meter, boven de tijd van Itokawa in de vorige rit. 1.43.84. En een rondetijd 34.1. Dat is een flinke winst, zoals u zag. Ik moet zeggen dat de Japanner, en Schön trouwens ook in de vorige rit, heel voorzichtig begonnen. Toen merkte dat het toch redelijk ging op dat ijs. En halverwege koers hun snelste rondjes schaatsten gemiddeld dan. 1600 meter voor Robert. 2.18.12. 34.2. En Robert is bijna 3,5 seconden sneller dan Itokawa in de vorige rit. Het is natuurlijk vreemd als je maar één race rijdt. Iedereen ziet je als de leider in de andere parre. Det är Nederlands Robert Vondering som går mot Marcus Tröger. Vi har alltså haft ett par i mål. Ja, och det vant Toshiyuki Itokawa från Japan på 14.42.35. 14.42.35, medan Jonas Schön, Sverige, fick 14.46.20. 14.46.20, och det är alltså Itokawa som leder så långt. Men det är andra takter över Robert Vondering. Han är 30 år. Han är egentligen maratonlöper och så går indörs i Herentven och andra städer i Nederland på skøyter och är meget god där. 3.26.5 och det var en 34.2-runde. Han har lagt sig på 34.1 och 34.2 nu efter öppningsrunden. Och för att antyda lite det här kan bli så ligger han nu 7 tiendeler før et skjema til 14.28. Det er faktisk Erik Heidens gulløp fra 1980 jeg bruker her. 14.28.13. Robert Vondering, han har vært den nest beste 10.000 meter løperen i Nederland de to siste sesongene. Det er bare Bart Feldkamp som har slått han. 4.008. 34.2 igjen. 1,2 før et skjema til 14.28. Jeg synes Robert Vondering allerede jeg begynner å... Det ser ut som han må ta i mer enn nå i svingene og spesielt yttersvinger enn det han gjorde til å begynne med her. Han bruker armen mye kraftigere nå enn det han gjorde til å begynne med, for han jeg la merke til i første rundene så lå han veldig rolig med overkroppen sin, og han gikk, hadde, brukte ikke mye krefter på å gå på 35 runder. Ja, når han kommer opp nå så det 17 runder igjen. 4.35.1. 34.3 i rundetid. 1,2 før skjema. Ja, Robert Vondering, han kom hit til Albertville bare for et par dager siden. Han har ligget i Insel og trent for seg selv. Han kan vel hende, Kai, at det også vært så ute av selskapet på en måte er litt spesielt vanskelig. Ja, det er helt klart at det må være en bakdel å starte her nede. Han på jobb for første og eneste gang og må jo vise alt her nå. 5.13.4 hadde Itokawa. 5.09.8 på Vondering. 34.6 i rundetid. Det er 1,1 før skjemaet vårt til 14.28. Og det er 3,6 før Itokawa. Og hvis det går litt tilbake til det vi snakket om, Vondering som har bare ligget og trent og kommer hit først nå, så det er jo i forhold til nordmennene da, som har vært her og gått distanser alle sammen. Og det er klart at det å ha spenning i låra og være i konkurranssituasjon, det er en stor fordel, og det må være sånn, skal du yte maks. Nå har ikke jeg sagt at det funner ikke går noe dårlig løp enda, men... 5.44.5. 34.7 i rundetid, og det er 1,2 før skjema til 14.28. Og så langt så er det helt klart at Markus Trøger fra Tyskland har problemer med å henge på. Markus Trøger ble bare nummer 15 på 5000 meter, og var vel litt skuffende det. Han viste langt bedre takter i fjor. Ja, avstanden ned til Markus Trøger, den en 50-60 meter.
6, 19, 1, 34, 5. Og stadig 1,2 før vårt skjema. Han ligger 4,3 før Itokawa som leder på 14,42. Ja da, han må helt klart jobbe mer i svingene, Funderik, nå. Han må av og til også justere inngangen sin for å få skjærene til å stemme. Han har jo... Han er jo langdistanseløper, det vil si maratonløper, og han har altså klart på en time å gå nesten 4 mil indoors. Han er en fabelaktig løper, 6.53.7. 34.5. Der tatt han litt, det skjemaet vårt 14.28, så han ligger 8 tiendeler før det, men han ligger 5 sekunder før Itokawa. Vi har vel to som er nervøse på vekselsiden her også. Det er nemlig Ab Krok og hans medhjelper der borte. Og de har foreløpig så langt ikke vist fingre hverken opp eller ned for Funderink. De bare viser rundetider. Og så er det vel en annen ting som også er litt spennende for de to. Det er jo slik at Nederland ikke har fått noen gullmedaljer på skøyter. Og det ryktes at Ab Kroks jobb som trener henger i en tynn tråd. 7.27.9. Nå kjørte han rundetiden ned i 34.2. Og da ligger han 1,2 før skjemaet igjen til 14.28. Ja, kan han ha spart litt til en skikkelig avslutning. Han skulle ikke ha noen som helst problemer med å stå distansen på en drink. Han, det er ikke noe å si på stilen hans. Han, det er det samme som det har vært helt fra start. Og det er jo dette tempoet han klarer altså å kjøre en maraton. Nesten. 8.02.6. 34.6 og 1,2 før skjema. Ja, han greier altså da bitte seg fast der. Som jeg sa, jeg synes han måtte jobbe mer for å holde det farten, men det greier, han greier det altså, og det er jo det som gjelder. Ja, det er jevnt som en klokke dette her, men det spørs vel bare om klokka ikke går litt for sent sånn med rundetidene. Det har jo vært tippet både det ene og det andre når det gjelder vinnertid på 10 000 meter. Det skal vi komme litt tilbake til. 8.36.8. Og så 34.2. Og han ligger 1,6 før skjema. Den yttersvingen ble lang, for han kom veldig dårlig inn. Skal vi se på neste rundetid om vi gjør utslag på den, eller om han henter seg inn igjen på innersvingen her nå. Og Markus Trøger har ingen muligheter der bak. Han har kommet langt opp på 35-tallet når det gjelder rundetidene. Men han slåss for å ta tida til Itokawa på 14.42 og ligger cirka et sekund før passeringene til Itokawa. 9.11.4 på Funderink. 34.5 i rundetid. Nøyaktig 2 sekunder før skjema til 14.28. Ja, de tre tiderne der skyldes vel muligens den lårlige inngang som jeg nevnte, men for å se på ansiktet til Funderink her, så kan ikke se en eneste grimase, om du kan bruke det ordet der, som tyder på at det går at den sliter noe særlig. Nei, han er vant til å gå lange løp. Han er nok budd for oppgaven. Kommer opp til passering nå, så er det bare 8 runder igjen på en drink. 9.45.9. 34.5, og han ligger 2,3 før skjema. Ja, han har altså justert farten ned litt da, på de siste rundene. Og Markus Trøger, han er nærmer seg 36 han nå, hadde 35.8 på denne runden. Og nå så vi at Ab Krok har begynt å vise fingre der borte. Og det er jo, nå er jo Funderik inn en kritisk fase på tieren her. Det er fra 8-10 runder og inn som det virkelig begynner å røyne på. Skal vi se hva du kan klare nå på slutten. 10.20.6. 34.6 i rundetid, 2,1 før 14.28 skjema. Han kjører veldig jevnt altså. Ja, det er jevnt, men det spørs om det er godt nok. Jeg tror ikke det er fort nok. Nei, vi har jo to mann som kommer i de to neste parene. Geir Karlstad og Johan Koss, som vi vel tror begge skal klare noe bedre enn dette her. Og det tror jeg de må, dersom de skal ha mulighet for å ta gullmedalje. For bak seg har de Bartfeldkamp. 10.55 blank. 34.4, 2,8 før skjema. Ja, han gir seg ikke. Han ligger der og
Det varer ikke mange tinnene her, Gisle, på dette greiene her. Nei, han har altså kjørt fra 34-1 til 34-7. Det var 6 tinnelers variasjon. Ja, nå er det vel heller ingen som hadde ventet at det ikke skulle bli jevnt og godt av Kondrink. Men det spørs vel bare om han har fart nok i kroppen til å kjøre de rundetidene som han må ha over 25 runder for å ta gull her. 11, 29, 8, 34, 7 i rundetid, 3,2 føreskjema. Krabber litt oppover altså, og nå har han 4 runder igjen. Når han kommer opp. Ja, skjemaet vårt har 35 runder inn, så det kan bli ned under 14,25 og kanskje ned mot 14,20 det her, hvis han holder farten. Ja, et bra løp, men neppe bra nok. Det at han slår Markus Trøger såpass mye som han gjør, det tror jeg først og fremst skyldes at Markus Trøger ikke er i det slaget som han var på langdistansen i fjor. 12.043. 34.5 i rundetid. 3,8 før skjemaet til 14.28. Han må altså ned og justere av og til, som jeg nevnte her tidligere også, på noen innganger, men greier allikevel å kjøre gjennom svingen. Og nederlenderne er med. De har jo et håp om at både Bart Feldkamp, Thomas Baas og Robert Kondrink skal være med i kampen mot først og fremst Johan Koss og Geir Karlstad. Nå er det 3 runder igjen for Robert Kondrink. 12.38.7 og 34.4 i rundetid. 4,6 fører skjema. Ja, og for første gang så vi vel at han tittet litt ned på skøytene ved utgangen av svingen. Et aldri så lite tretthetstegn kanskje. Flyktet armen i to skjær mer nå på, i utgangen til vekselsiden enn det han har gjort før. Så han begynner vel å prøve å tappe ut det siste her nå. Og det er på tide. Ja, det er ikke lenge igjen. Han har gått et godt løp. Jevnt og godt. To runder igjen. 13-13-3. 34-5 i rundetid. 5,3 fører skjema til 14-28. Ja, det eneste jeg har å utsette på dette her, det er de små justeringene han har hatt ved inngang til noen svinger her, men utover det så er det greit dette her. Ja, Robert Kondrink, hvor godt dette er, det skal vise seg i det tredje og fjerde paret. Da kommer to nordmenn som skal prøve seg. Det ringer nå. 13-48-2. 34-8 i rundetid. 5,3 fører skjema til 14-28. Ja, men så er det ikke store forskjellen på utseendet på ansiktet til Kondrink nå og det han hadde til å begynne med her. Så det, men dette er jo bare sprintdistans å regne for, mot maraton. Og nederlenderne, de reiser seg på tribunen. Det er tydelig at de er fornøyd med sin mann. Hvor godt det er litt for tidlig å si. Men et jevnt og godt løp av Robert Kondrink, maratonløperen fra Nederland. 14.22.92 og 34.6 på den siste runden. Ja, det blir spennende å vente. Vi skal ha vanning før Geir Karlstad skal ut mot Thomas Baas. Og Markus Trøger, han er inne på 14.45.41. Ja, det er altså Robert Kondrink som har tatt ledelsen etter to par, 14.22.92, før Toshiyuki Itokawa, Japan, 14.42.35. Så følger Trøger i dette paret, 14.45.41, og der til slutt Jonas Sjøen, 14.46.20. Ja, og da kan vi vel høre med studio hjemme i Oslo. Dere har jo en 10.000 meter spesialist der, som kanskje også kan være med på å vurdere løpet til Robert Kondrink. Ja da, vi har det. Vi har Case Verkerk her. Så. Ja, da er det klart for vår første gullgutt, Geir Karlstad. Han vant jo 5000 meteren her i Albertville. Han er sammen med Johan Koss. De to som nok de fleste tipper skal vinne denne distansen. Geir Karlstad har jo verdens beste tid på distansen i år med 13.48. Thomas Baas, han har en årsbeste på 13.54.
Thomas Baas har vært litt syk de siste dagene. Han har vært for seg selv i Davos og kommet ned hit bare for noen dager siden. Ja, da vi i gang, og nå føler jeg en sånn merkelig sitring i kroppen. Den har jeg vel hatt et par ganger tidligere her nede, og da har det jo endt bra. Du er ikke alene om å ha den sitringen, det er det skal jeg love deg. Det er det nok svært så mange som har. Spent om Thomas Baas kan gi Geir litt ekstra her på begynnelsen. Geir har et par meter. Så å si helt likt opp til passering. 35-1. Ja, det er sterk første runde. Det er 8/10 bedre enn Funderink. Jeg tør ikke si det, men jeg skal gjøre likevel det. 9/10 bedre enn verdensrekorden. Ja, kanskje litt hardt å ta i det, Gisle. Men at Geir Karlstad satser fra start, det vet han jo at han må, og det gjør han. Han får større forsprang på Thomas Baas nå. Og det er vel ingen som regner med at Thomas Baas skal kunne klare å følge Geir. Det er liksom femte og sjette plasser som er hans plassering. 1.07.3. Han kjører 32-2-runde, og det er 2,3 før Funderink. Ja, Geir Karlstad. Nå begynner jeg å bli litt nervøs, ja. Jeg synes dette her var veldig tøft. Men hva sier du, Kai, som har falkeblikk? Nei, forløpig så har jeg mer nok med å se på tavlet på rundesiden der borte, men hvis du skal henge meg på det som Geir sa her etter 15 meter, så sa han at vi vinner alt, hvis han. Ja, la oss håpe det, men dette her var tøft. 1.40,3. 32,9 på Geir, og det er 3,5 sekunder bedre enn Funderink etter tre runder. Ja, Geir Karlstad satser altså på en knallhard åpning. Og vi vet at Geir kan stå distansene med tøffe åpninger. Det er jo 10.000 meter som har vært Geirs beste distanse gjennom alle år. Og Thomas Baas, han henger brukbart med. Det er blitt en 20 meter. 2.13,6 på Geir. 33,3 i rundetid, og det er 4,5 bedre enn Funderink. Ja, rundetider jevnt på 33,5, Gisle. Det er en tid som lar seg høre her. Ja, det vil bli underkant av 14 blank hvis han kjører 33,5 runder resten. Det blir kanskje 14,55 med den sterke åpningen han har hatt nå. Ja, kan du tro det da, Kai, at det kan gå så langt det? Forløpig så tror jeg vi får se hvor Geir legger seg hen. Han er jo ferdig med å komme opp til det nivået nå, tror jeg. 2.47,3. Ja, 33,6 i rundetid. Og han ligger 5 sekunder før Funderink. Ja, krysser langt foran Thomas Baas. Thomas Baas må justere farten for å henge med nå. En flott åpning dette her, Geir. Dette her lover godt. Alt stemmer 100%. Han kjører prikkfri innganger og utganger, og så danser han her går det på langsidene. Ja, det sier Kai, og han vet hva han snakker om. Han har sett Geir i så mange løp at da tror jeg det stemmer. 3.21,4. Da er det den første 34-runden, og han ligger 5,1 før Funderink. Ja, så fikk jeg et spørsmålstegn her igjen. Litt raskt opp der, synes jeg, på 34-tallet. Justerer farten der borte nå. Bruker armen i svingen. Han hadde jo to voldsomme runder til å begynne med her. Ja. Men Geir skal være sterk nok til å stå imot de to der. Ja, 30 meter tilbake til Baas nå. 3.55,1. Ja, så kom han ned igjen i 33,7. Og ligger 5,7 føre. Ja, jeg vil helst ha deg godt under 34, Geir. Ja, Thomas Baas skal ta han nå da, så begynner han allerede nå, synes jeg, og får litt dårlig, i hvert fall i svingene, synes jeg. Ikke 100% på Thomas Baas her. Og Geir kjører like bra. Kan ikke se noe som helst antydning til noe stivhet så langt. 4.29,1. 34 blank i runde 10, og 6 sekunder bedre enn Funderink. Ja, Hans Trygve, han er mye roligere, han er nå, ser ut som.
Men så langt så det ingenting å utsette på det Geir gjør. Geir Karlstad har altså bundet 10.000 meter i EM og VM hele 9 ganger. Og 3 ganger har denne gutten satt verdensrekord på 10.000 meter. Så det en rutinert herremann som ute og går nå. Det vet vi alle. 5.032. En ny 34 blanke runde. Og 6,6 før fondering. Ja, holder han seg på 34 blanke under der, så det bra nok, tror jeg. Jeg tror det bra nok her i dag. Ja, vi satser på det, og håper på det skal gå like godt i fortsettelsen, Geir. Robert Fondrik, som vant 10.000 meter i verdenscupen i Herenfeen i desember. Han slo Geir da med noen små sekunder. Jeg tror det blir annerledes denne gangen. 5.37.4. 34.1 i rundetid, 7,1 bedre enn Fondrik. Om vi kan ta en titt på et 14-blank-skjema, det Leo Fittis løp til bronsemedalje i OL i 88. Han ligger 6 tiendeler bedre an enn det, men der ligger rundetidene herifra inn på 33.2 til 33.5. Og Thomas Baas, han var oppe i 34.7 på den siste runden, og det begynner å bli stadig lengre avstand. Det en 50-60 meter ned til Thomas Baas nå. 6.11.7, 34.2 i rundetid, og det 7,4 bedre enn Fondrink. Ja, fortsatt ligger han godt under det jevne kjøret som Robert Fondrink hadde. Vi tvilte vel på at han skulle klare det. Har vel antagelig ikke fart nok i kroppen, men det har nok Geir Karlstad til å kunne kjempe om en gullmedalje her på 10.000 meter. Han har jo en i lomma fra før. 6.45.9. 34.2 igjen. Og det altså 7,8 før Fondrink. Ja, nå har han funnet marsjtaksen, har han ikke det, Kai? Jo da, men jeg ser også at Geir jobber litt mer med løs arm, både utgang og inngang til sving. Betyr at han kanskje begynner å og sliter litt for å holde seg ned på 34-2 runder. Ja, det var en fantastisk åpning Geir hadde. Kanskje det ikke var så taktisk klokt. 7.20,4. Da han oppe i 34-5 og taper faktisk for første gang til Fondrink og ligger 7,5 føre. Ja, 35-9 hadde Thomas Baas. Jeg likte ikke den rundetiden til Geir der. Det som jeg sa, han prøvde seg med en arm løs for å prøve å forsere seg litt fram og komme ned mot 34 blanken. Det gikk ikke. Baas ligger bak Fonderings passeringstid nå, bare for å ha sagt det. Når Geir kommer opp, så det 11 runder igjen. 7.55 blank. 34.5 igjen, og det 7,6 bedre enn Fondering. Og Thomas Baas, han oppe i 35-8 runde. Han ligger 1,3 bak Fondrink. Ja, jeg skulle gjerne sett, Geir, at du presset rundetiden litt ned igjen og holdt deg der. Det ville virke litt mer betryggende enn det vi ser akkurat nå. Ja, jeg har på slutten, det vi må jo se at det går mot slutten her nå, så har jeg sett Geir litt tøffere før enn det jeg ser her nå. 8.29.3. Da kom 34.2 som lengta etter, og han ligger 7,5 føre. Ja, vi likte det, Geir Karlstad. Kan du holde deg der, så tror jeg det langt bedre. Han bomma med den første inngangen sin her nede nå, men det behøver ikke å bety så veldig mye. Og Thomas Baas, han nå blitt hele svingen etter. Hadde altså ingen mulighet til å følge Geir Karlstad. Skal vi se på den runden som kommer nå, Geir, om du kan holde der på 34-2. 9-0-3-9. Ja, det ble 34-6. Og han ligger 7,5 før Fondrink. Ja, han har mye å gå på i forhold til Fondrink. Og Fondrink, han har... Ja, han har vært like god som Bart Selkamp hjemme i Nederland denne sesongen. Vi kan ha et håp fortsatt. Og ja, håpet absolutt til stede her. Og den 34-60 du hadde forrige gang, det skyldes den inngangen han hadde, dårlig inngangen han hadde. Ja, Geir, det 8 runder igjen. 9.38.3.
Og det er 34-4 i rundetid, og han ligger 7,6 føre. Og Funderink, han kjører nå 36-4, 36-6, og der ligger han jevnt ut, han er i mål. Ja, han kjemper godt, Geir Karlstad nå. Han presser og presser, prøver å få rundetidene godt under 34-5. Lykkes bra med det, synes jeg. Dette her klarer du i hvert fall i forhold til Funderink. Men så er det Johan Koss som kommer etter deg da, Geir. 10-13 blank. Da kom 34-7, og han ligger 7,6 før Funderink. Ja, det er vanskelig å holde seg under 34-5. Justerer farten litt der borte nå. Og Thomas Bås, han er oppe i 36-1 denne gangen. Ja, han har tatt fullstendig kampen i forhold til Funderink. Ja, her er det bare en kamp som gjelder nå. Det er Geirs kamp mot klokka, og det er merkelig stille bort på tribunen her nå også, synes jeg. Som jeg sa i sted, jeg har sett Geir bedre på dette tidspunktet av 10 000 meter. 10-47-8. 34-7 i rundetid. 7,2 før Funderink. Ja, det kan vel hende at denne isen likevel krever sin mann, og at Robert Funderink gikk et godt løp. Han er sterk. Men vi venter kanskje litt for mye av Geir Karlstad når det gjelder rundetider og hvor langt ned han skulle for å være aktuell helt der oppe i toppen. Vi vet mer når Johan Koss er ferdig med sitt far. Geir Karlstad opp til ny passering. Han sliter nå, Geir. 11-22-8. 34-9 på den runden. Han er jaktig 7 sekunder før Funderink. Er ikke like flink inngangen nå, Geir, som han var til å begynne med her. Jeg nevnte da at det var 100%. Det er det ikke nå, men det er ikke noe dårlig. Det er ikke det, men det var bedre til å begynne med. Og Thomas Bås, han presset rundetiden igjen, 35-9. Skal vi huske på at Geir går som en av hollendernes medaljekandidater, da, som ligger nå en halv runde etter. Ja, Thomas Bås har altså vært syk. Det kan hende at han ikke er helt restituert. 11-57-5, 34-7 i rundetid, 6,8 før Funderink. Ja, han klarer altså ikke ta Funderinks rundetider nå på slutten. Skal vi se om han kan ta seg sammen på de aller siste rundene. Geir er helt klart sliten. Han hadde den yttersvingen han hadde nå forrige gang her. Den var ikke bra. Vi kunne se også på ansiktet hans at han har noen grimasser som de er ikke gode. Men han har ressurser å ta denne gutten. Han har vist det før, og han kjemper og kjemper. 12-32-5. Der kom 35 blank i rundetid. Han ligger 6,2 før Funderink. Ja, så måtte han altså opp i 35 blank. Og han klarer altså ikke å kopiere de rundetidene som Funderink hadde på slutten. Han hadde 34-5 nå. Funderink. Geir måtte justere litt igjen, og har helt klart kjørt Geir her nå. Ja, vi har sett tidlig på sesongen, Geir, at det gikk ikke helt som forventet på slutten. Men i EM var det jo så storartet. 13-07-5. Han får rundetiden ned igjen i 34-9, og han ligger 5,8 før Funderink. Ja, Geir Karlstad, du kjemper og kjemper, og du har noe å kjempe med. Du gir deg ikke. Du har jo litt å hevne også fra Calgary på denne distansen da du falt. Jeg får håpe du holder det på beina helt til mål. Det er ikke noe som... Det blir litt senere på hver runde. Vi kan se det nå at han sliter tungt. Men nå skal det også ringe. 13-42-7. 35-1 i rundetid. Og han ligger 5,5 før Funderink. Ja, det kan... Jeg tror nok Geir går et brukbar løp. Jeg tror det, selv om han har måttet gi seg litt på slutten her. Ja, det er uvisst, Geir Karlstad, hva dette her kan bli. Du har gull på 5000 meter. Om du holder til gull også på 10.000 meter, det tør jeg ikke si. Det var en sterk åpning du hadde. Litt måtte du legge av på slutten, men det blir en bra tid. 14, 18, 13 på Geir Karlstad. Og dermed så går han selvsagt opp på førsteplass så langt. Ja, han slo da til slutt Funderink med 4,8 sekunder. Ja, og det kan vi legge til at han tapte med det samme i desember for nettopp Funderink. Og Thomas Bås,
Grundig slått av Geir Karlstad. 14, 40, 13. Og da går Boss inn på tredjeplass. Det var til slutt så vidt han greide å slå japaneren Toshioko Itokawa, som var 14.42. Og som vi ser her, Geir har virkelig tatt seg ut. Hans Trygve Kristiansen må hjelpe Geir. Geir sa til oss da vi møtte han i butikken i går at han følte seg litt tung i kroppen, men han har gått et strålende løp. Det er det ingenting å si på. Det var en fantastisk åpning han hadde, kanskje litt for tøft, og måtte legge av litt på slutten. Klarte ikke Kondrings rundetider da, men han slo jo Kondrings til slutt. Og så kommer vår neste gullgutt, Johan Foss, som tok gull altså på 1500 meter og ble nummer 7 på 5000 meter og gikk under nok så vanskelige forhold da. Johan viste med avslutningen sin på 1500 meter at han er i god form. Ja, parkkameraten Philip Kamindjes fra Australia, han kan vi nok glemme allerede i starten. Det kan vel hende etter noen runder at vi får se han igjen, når Johan antagelig kommer til å slå han i hvert fall med en runde. Geir hadde altså en knallåpning. Skal vi se hva Johan velger å gjøre. Kanskje litt roligere. Det er kanskje ikke så dumt heller det, Johan. Ikke kjøre alt ut med en gang. Boss hadde jo, Geir hadde jo Boss å tenke på. 35,6 på Johan. Det er et halvt sekund bak Geir Karlstad. Ja, åpner også litt forsiktigere Johan Koss. Han kan jo i langt større grad helt fra starten gå sitt eget løp uten å bli forstyrret av noen makker. Geir hadde jo Thomas Boss som sagt å tenke på. Måtte jo knekke han også. 1.09,3 på Johan. Det var 33.6 runde, og da ligger han straks to sekunder bak. Ja, Kai, hvis du var Johan nå, og du så løpet til Geir, hvor ville du velge å sette inn støtet? Da hadde jeg først og fremst sagt til meg selv at nå har jeg fått en bra åpning i forhold til Geir gjorde, fordi jeg synes den var tøff. Jeg tror nok det hadde litt med sluttet til Geir, eller i hvert fall de siste rundene som Geir hadde her. Men det som er med Johan nå har han lagt seg på 33 rundt 5, og det er jo, hvis han kan kjøre noen runder der, så er det bra. Ja, Johan Koss, 1.43,6. 34,3, og da ligger han alt 3,3 bak Geir. Ja, Johan, jeg synes ikke det var så bra. Du må nok justere det der og komme deg under 34, ja. Skal du være med på dette kjøret? Det er for tidlig å komme opp på 34-tallet. Vi ser jo måten Johan går på når vi får den skikkelig forfra på høysnesiden. Vi bare tar passeringen her først. 2.17,5. 33,9. Og han ligger 3,9 bak her. Ja, kjørt seg ned under 34 så vidt altså. Vi ser Johan her nå forfra, så er det jo veldig kontrollert og fint. Det ser nærmest ut som han går på et sparebluss, om vi kan si det sånn, for etter hvert åpne kranene mot slutten. Og det er jo det vi håper på da. Ja, det har jo det som har vært Johans styrke når han har vært i knallform. Kommet atskillig sterkere mot slutten. Gå velberegnet og taktisk klokt på begynnelsen. Skal vi se om det holder stikk denne gangen også. 2.51,5. 34 blank i rundetid. 4,2 bak Geir. Men du kan vel se at det er 34 runder inn nå. Det vil gi ca. 14.10 det hvis han hadde klart det. Ja. Og det holder jo lenge det. Johan er jo en mester i å gå jevne runder. Det har vi jo sett før, og som du sa her, Ove, han, Johan presskonferansen sa han at han er like bra nå som han var under VM i fjor, og da vet du jo hva det betyr. Ja, 3.25,8. 34,2, han har fortsatt dårligere runder enn Geir, og ligger 4,4 bak. Ja, 4,4 bak er Karlstad, men vi vet at Geir måtte opp i rundetider på slutten. Klarte ikke da å holde de jevne rundetidene som Kondrink hadde. Det ligger et poeng her, Johan Koss, å kjøre de
jevne rundetidene. Du hørte som Gisle sa, det kan også føre til seier. Kanskje glemme de rundetidene Geir hadde, kjøre ditt eget løp. 3.59,9 og 34.1 i rundetid. 4.8 bak Geir. Ja, det, jeg var litt nervøs for den inngangen til svingen, for han hadde en veldig dårlig inngang forrige runde her. Men nå var det bra. Ja, det er ikke noe å utsette på Johan Kost så langt. Går så perfekt og kontrollert. Han er jo en mester også i å bruke hodet, denne gutten. Det er en intelligent sportsmann som er ute og går nå. 4.33,8. Ja, 33,8. La oss absolutt høre den første runden. Han har bedre enn Geir, og han ligger 4,7 bak. Og Johan virker helt upåvirket. Full kontroll overalt. Jeg tror dette her kan gå veien, jeg, Johan Koff. Legg merke til de utgangene Johan har, og spesielt av den svingen vi ser her nå, for den er det best kameraføring på. Han går jo langsidskjartet langt opp, svingstartet langt ut på langsiden. Og når Johan Koss og også Geir Karlstad gjør det, da er de i bra form. 5.07,8. Og 33,9. 4,4 bak her. Ja, begynner vel å plukke noen små tiendeler på Geir med det kjøret her, Gisle. Enda kjører Geir rundetid på 34,1, 34,2, og så har han et par 34,5 runder. Og så etter hvert begynner det å krype opp mot 35. Ja, det er ingenting som tyder på at ikke Johan Koss skal klare det. Han går så velberegnet. Det er ingenting å se på farten hans. Bruker ikke alt av krefter, tror jeg, ennå. 5.41,5. Og 33,6 i rundetid. Og da ligger han 4,1 bak. Og til tross for den rundetiden der, så synes jeg det ser ut som han går på sparebluss enda, ja. Ja, det virker nesten som Kai. Men denne gutten, han skal altså sette plusset på topp etter hvert. Han kommer til å klare dette her, tror jeg. Det eneste jeg har i bakhodet av litt engstelse, er at vi har sett at Johan har måttet legge litt av på de siste rundene. Han gjorde det i verdenscupen, og han gjorde det også i Europamesterskapet i år. Men 6, 15, 4. 33,8 i rundetid, og da er han 3,7 bak her. Ja, Hans Trygve har begynt å vise fingre der borte nå. Det er vel etter det Geir gjorde, tenker jeg. Og det er jo det som gjelder, og jeg tror det vil holde. Ja, Geir hadde 34,2 han, Gisle, nå. 34,2, ja, så kommer 34,5 to ganger. Ja, Johan Koff, null kontroll fortsatt. Han har enda mer på lager, det er jeg helt sikker på. 6.49,4. 34 blank i rundetid, og han ligger 3,5 bak. Jeg har merket det vingaren her nede. Johan har vært inne i disse klossene ved 2-3 runder her nå. Det var en av disse som har jobben med å sette dem på plass igjen, som sto helt ute så ikke Johan skulle sparke inn i dem. Han kan få advarsel på den her. Ja, Geir Karlstad, han hadde altså en passering på 7.20,4. Johan opp til ny passering. Full kontroll fortsatt. 7.23,2. Og 33,8. Og han ligger 2,8 bak. Ja, og Geir Karlstad var ute i indre bane og heia på Johan. Det har han, så vidt jeg vet, har han heller ikke lov til det. Ja, jeg må passe deg, Geir Karlstad. Det er jo det Johan pleier å gjøre når du er ute og kjører. Men her kan jeg ikke se noen som helst svakhetstegn hos Johan. Og nå ser han Filip Chamindies på samme langside. Han kommer til å ta han om ikke så alt for lenge. 7.57,1. 33,8 igjen. Han bare 2,1 bak Geir Karlstad. Ja, Johan Koss, han går så velberegnet. Han lot seg ikke distrahere av den fantastiske åpningen Geir Karlstad hadde, som kanskje ble litt for tøff, og som var kanskje ikke så taktisk klok. Johan går meget taktisk klok her nå. Jeg tror han har krefter til å sette inn også på sluttet, og han nærmer seg Filip Chamindies, som også blir tatt igjen med en runde. 8.31,2 på Johan. 34 blank, og da ligger han 1,9 bak her. Ja, og nå kommer altså Johan Koss med lang større fart enn Filip Chamindies. Han går forbi nå.
Philip er grei, han lager ingen problemer, går ut. Han vet at det er Johan Koss som er mesteren. Han prøver å følge litt da. Det tror jeg ikke du klarer så lenge, Philip Tavindier. Du må nok legge av etter hvert. Og når Johan kommer nå, så er det 9 runder igjen. 9-0-5-4. 34-2 i runde 10. 1,5 bak Geir. Ja, nærmer seg Geir Karlstad. Et velberegnet løp, og så faller Philip Tavindier bak oss der. Så har det forsøket på å holde følge med Johan, som ble for mye for den gode Philip. Johan faller ikke. Han går ufortrødent videre. Geir er fremme og heier på han. Det her kan gå bra, Johan. Det er feltkamp som kommer i et par senere, som er den store anstøttsteinen. 9.39-4. 34 blank i runde 10. 1,1 bak Geir. Og Johan Koss, han er i den form han var i VM i fjor. Han er den ærligste skøyteløperen jeg vet om. Når han sier han ikke er i form, så er han ikke i form. Men når han sier jeg er i form, så er han det. Og det viser han nå. Du kan stole på Johan Koss. Ikke noe svakhetstegn å se så langt. Vi ser det så tydelig på Johan. Han begynner å bli sliten. Da dupper han litt med hodet. Han har ikke gjort det til nå. 10-13-9. Men rundetiden skvatt opp i 34-4, og han ligger 9 tiendeler bak Geir. Ja, kom under sekundet da, Johan. Og du har noen runder å slite ennå. Når du kommer frem til passering, så er det 6 runder igjen. Ja, så langt så vil jeg nok si at Johan har, om vi kan si, gått på skinner, som det heter. Men den 34-4-runden nå likte jeg ikke. Nei, det begynner nok å røyne på også for Johan. Men nå ser du Philip Tavindier foran deg igjen. Du kan jo prøve deg. 10-48-4. Og 9-34-4 runde. Og nå er det 6 tiendeler. Han ligger bak Geir. Ja, Geir han var langt opp på 34-tallet og måtte også opp i 35. Hold deg under det nå, Johan, så plukker du tiendeler her. Du er ikke så langt etter Philip Tavindier, som du helt sikkert kommer til å ta med 2 runder. Kanskje noe raskere enn du hadde regnet med, for Philip måtte over ende. 5 runder igjen for Johan Koss. 11-18-7. 11-22-2 på Koss. Og 33-8 i rundetid. Og da ligger han 6 tiendeler før Geir Karlstad. Ja, jeg tok feil av Koss og Tavindier. Jeg gjør det ikke nå, og det gjør vel ikke dere der hjemme heller. Vi ser hvordan Johan passerer Philip Tavindier fra Australia nok en gang. Har tatt han med 2 runder, men så har Johan et fall da, Tavindier. Johan Koss hadde en kjemperunde. Skal vi se om du kan gjenta den. 11-56-6. Og 34-4. Han ligger 9 tiendeler før Geir. Ja, nå har han altså kommet seg foran Geir da. Du må holde deg der. Geir hadde sin kamp på slutten. Det ble tungt for han. Han hadde 35 blank, 34-9, 35-1 og 35-4 på siste runden. Ja, vi har jo håpet på at det skulle bli gull og sølv til Geir Karlstad og Johan Koss. Nå ligger Johan Koss nærmest til det. Det er ingenting å si på Johan ennå. Han sliter tungt selvsagt. 12-31-3. 34-6 i rundetid. Han ligger 1,2 før Geir. 1,2. Det kan du klare, Johan. Da viser det også at Geir har gått et kjempeløp. Jeg tror Bart Feldkamp, som kommer i det femte paret, han skal få litt å jobbe med. Det er helt sikkert. 2 runder igjen for Johan Koss. Sliter nå, men holder stilen. 13-0-5-8. 34-5 i runde 10, og det er 1,7 før Geir. Ja, du har 1,7 å gå på. Det burde du klare, Johan. Det begynner nok å bli tungt nå, men jeg har aldri sett det lille duppet med hodet. Han er ikke sliten ennå. Ja, han er nok litt sliten, Ove, jeg vil nok si det, men han greier å sitte nede og gjøre det han skal, nemlig å skyve, og skyve bra også, og straffsparkene treffer som de skal. Det er klart at du, når det er en runde igjen, så skal du være sliten. Ok da, litt sliten er Johan Koss, men dette tror jeg skal jo holde.
13.40,6. 34.7 i rundetid. 2,1 fører Geir. 2,1. Det bør holde det, Johan. For nå går siste runden. Og det... Ja, dette her går bra, Johan. Hvis ikke dette her holder til gull eller sølv, så er jeg redd for at både Mont Blanc og resten av Alpene kommer til å revne. Dette her må holde. Det er et kjempeløp du har gjort, Johan. Du er i kjempeslag. Du er tilbake der du var under VM i Herrensen i fjor. 14.58 på Johan Koss. Og 33.9 på siste runden. Ja, det er 14.58, selvfølgelig ny banerekord her. Han har gått den første 5000 meteren på 7.06,5 og den andre på 7.08. Mens Geir hadde 7.03 og 7.15. Ja, det var jevnheten som ble utslaget for Johan Koss nok en gang. Og Geir Karlstad, han er fremme. Du var best denne gang, og det er jeg glad for, sier Geir Karlstad. Det er jeg helt sikker på han sier. Og Filip Chamindis, han går jo fortsatt. Han har jo noen runder igjen. Ja, jeg vet ikke hva Kees Verkerk og Terje Dalby sier der hjemme i Oslo. Det var et velberegnet løp av Johan Koss dette her. Høyd med dette, denne løpsutviklingen som Johan har hatt. Ja, men som Kai var inne på der borte, at det er klart at først må jo da Geir sette en tid. Han går på tid til fundering, det er en hindring. Den andre hindringen som vi var inne på, at det var jo at han går sammen med en god 10.000 meter løper. Han ville kanskje bli kvitt han tidlig i løpet, og jeg tror det var litt masete og for fort han Geir gikk ut. Og det kunne Johan nå profitere på å kunne gå stabilt på tabellen og trykke inn den gullmedaljen på slutten. Dere må gjerne stille spørsmål nedenifra dere også, men jeg kan jo si det Casey sa her først, at dette tror jeg er gulløpet. Ja, jeg må si at han gikk jo stabilt. Jeg sa i sted at han fundering gikk over 34.56, og det var kanskje litt for snilt, og det stemte nå. Selv om han gikk en fantastisk fin løp også. Men rundt om 34, men jeg ba jo ikke Geir Karstad gå ut på 32.9 i første runde, og det koster litt, og det har du problemer med på avslutningen. Ja, jeg vet ikke hva du tror om det neste paret, Kesterkerk. Nå har altså Bart Feldkamp rundetiden og tiden til Johan å gå på. Tror du at det er en styrke eller en svakhet for Bart Feldkamp? Nå er det jo sånn at han var veldig sur på forholdene under 5000 meter. Han klagde på alle som hadde med idrett å gjøre i Holland. Og det er ikke noe å være sur for forholdene ligger jo der, og hver som stendigheten kan vi ikke gjøre noe med. Men han har en tøft oppgave. Problemen i Hollands landslag er jo at de har jo bare tre medaljer, og det haster, og det er sikkert nerver ut å gå der. Jeg tror ikke han klarer de to førsteplassene her. Nei, det som Hans Trygve Kristiansen sa etter trekning i går, det var at han hadde jo håpet at Johan Koss eller Geir Karlstad skulle trukke det i par med Bart Feldkamp, for det har vi jo god erfaring med, at Bart kjører beinhardt ut, og så må han legge av på slutten, og det blir for tøft for han. Men det blir snakket om her nede at kanskje Bart Feldkamp vil ha et like stort psykisk press å slite med når han går bak de tidene som nordmennene nå har prestert. Jeg tror det er avgjort mellom 5. og 10. runde. Da tror jeg vi vet mer om dette her resultatet. Du, Kesterkerk, du bor jo i Norge. Følger du?